Her ser vi Søren Wernskjold, som allerede i ung alder dominerer rittene han stiller i. Og i forrige uke fikk han sin første proffseier i Saudi-Arabia. Han var ekstremt aktiv da. Og veldig petimeter. Hvis det var en feil brett på sokken hans sin da, så fikk det en kul dør altså, til å gå på skolen. Han, ting skulle være i orden. Og det, sånn er han egentlig på sykling også. Vi ser det er 3 mm for høyt. Ja, men da stanser han her inne i gata, og så er det tilbake inn og justere, og så sykler vi. Men ja, han likte jo veldig godt fart og spenning da. Så det var mye firehjulingkjøring, mye go-kart-kjøring. Ja, ja det er bitte grann av de pokalene da, som han har vunnet da. Det meste står nede i flere kasser nede i kjelleren da. Så det har vært mye pokal opp igjennom medaljer da. Den her det er jo fra når han ble norgesmester i CX, cyclecross. Det har han jo drivet med når han er ferdig med landevedssesongen, så har vi gått rett på CX og syklet det. Selv om Søren har vært målrettet, mener han at støtten hjemmefra har vært avgjørende for å oppnå suksess. Pappa var ofte den som var med og reiste rundt på sykleritt, og var mamma jo med av og til, men hun var jo med hjemme og jobbet og tok seg av de andre søsknene mine. Etter sin første proffseier har både Søren og trener Lars Holm klare ambisjoner for fremtiden. Fullføre og aller helst få til noe i klassikerne da, med kanskje Paris-Roubaix som det viktigste.